Altså, jeg har jo fått da så nydelig kjoledesignet av Ida Victoria Grønbekk, som en av Epla-designerne. Og så har jeg fått velge stoffet selv, og da valgte jeg Stockholm Blad. Jeg synes det passer litt til meg som har bodd i Stockholm så lenge. Så synes jeg også det var et liksom nøytralt nok stoff til å få liksom disse her blomstene og den formen på kjolen da. Og så har jeg liksom spritet det opp litt med litt sånn rosa detaljer i sko og øredobb og sånn. Så jeg kjempefornøyd med IKEA-antrekket mitt.